Landet vårt er langstrakt og vakkert. Selv om det mange steder er uframkommelig, finnes det små og store samfunn overalt. Flyplassene er selve livsnerven som gjør det mulig å bo, drive næring, ta imot turister, komme seg på sykehus og besøke de man er glad i. 3 uker i mai fløy vi over Norge på kryss og tvers mellom alle våre 46 flyplasser. Og vi fikk vist hvordan de knytter folk og regioner sammen. Hundretusener av mennesker viser sitt engasjement for flyplassene og sine lokalmiljøer. Til alle som var med på reisen, takk for turen.